Året 1994. Lillehammer i ferd med å forandres for alltid. Men OL-medaljen har en skitten bakside. Borgermesteren her for å snakke litt. Hvem venter på tjokene? Max Manus? En film skal inspirere en gjeng unggutter til å ta opp kampen mot overmakten. Herregud, borgermester, det står jo liv på spill! En kamp som viser seg å være større enn dem selv. Har du tatt det fanget? Blod. Grimaser. Dramatikk. Slåssing. Blitzregn. I tillegg til en eksplosjon i siste episode. Gå ikke glipp av ukaserien du vil huske for alltid. OL for alltid.